vernissage er på gang. For en stor komplekst og flott arrangement. Alle store navn i bransjen er på plass. Stemningen er på topp, jeg nyter mitt glass. Hele Oslos øyne, de ser på meg nå. Jeg vipper til mine og tar brillene på. Herregud, så flott for en herlig kveld. Alle kunsten her får meg til å føle meg helt spesiell. Kjenner boken av ekstra.